Still om fremtiden. En gang i fremtiden vil telefonene være så små at vi kan putte dem i lommen og ta dem med oss overalt. Vi vil kunne se dem vi snakker med på en liten fjernsynsskjerm, og vi kan se både nyheter og fjernsynsprogrammer på telefon hele dagen. Vi kan også høre på radio ved hjelp av bittesmå høyttalere som vi putter inn i ørene. I telefonen vil det være et innebygd fotoapparat. Du vil kunne se fotballkamper direkte på telefonen. I tillegg finnes det en slags gramofon inne i telefonen. Og tusenvis av fine sanger kommer til telefonen gjennom luften. Med 3G fra Telenor kan du laste ned musikk. Se fotball direkte. Se den du snakker med på videosamtale. Og chatte med venner på Messenger. Telenor. Ny dag, nye muligheter.